Her har vi da en Land Rover Defender. Og dere som husker Defenderen, dette er jo en helt ny modell. Den har jo vært i et årekke helt lik, helt firkantet. Alt var, det var nagler og det var ikke måte på. Nå har den da kommet som helt ny, og den vi kjører nå, det er da en varebil. En treseter, eller jeg kaller det toseter med klappstol det da. Den er ikke en helt treseter. Det her er jo en bil med 240 hester og 430 newton, 0-100 på 9 sekunder, litt over 9 sekunder, og det er klart det er jo nesten opp mot en liten elbil. Den har bagasjerom på 2380 liter. Vel, det er jo bare, ja, det er jo ikke så mange seter da. Veier 2,3 tonn, og så kan den dra 3,5 tonn. Og det er litt viktig, for at en maskin henger med en maskin på veier som regel 3,5 tonn, så det er så veldig viktig, har jeg skjønt, at den må dra så mye. Den har jo en pris da, som ja, begynner sånn rett under 1 million, og denne koster 1.245.000 som varebil. Altså, det er helt sykt. Og jo, den er jo svær, den er høy, jeg rekker ikke opp til taket. Jeg kan ikke sette på noe på taket, men jeg rekker ikke opp. Ja, stor og fin og flott. Her prøver de å etterligne gammelt. Her var det jo aluminiumsplater på de gamle, vet du, som du kunne stå på. Dette er plast, du skal ikke stå på her, altså. Og så er det en bil til så mye penger, og så kan ikke det. Og har jeg svært panoramatak, det er sikkert fint for varene baki. For det, ja, den går helt bakover. Her ser du jo servehjul. Her er det ikke noe reparasjonsdekker og heter det sett og masse tull. Ordentlig, ordentlig hjul. Og så er det jo sånn at, ja, nå er dette en varebil som er bygd om i Norge. Den er jo egentlig med bakseter. Og de har laget gulvet helt flatt, selv om det egentlig kunne vært sånn ja, den kunne vært litt sånn alle veier. Og så har du jo en greie her da, hvis vi da trykker på den, ser dere at da han da synker, jeg blir høyere, så det er bra for min selvtillit da, å gjøre det da. Men hvis jeg trykker på den andre, da stiger bilen mens min selvtillit synker, for da blir jeg jo lav. Du sitter jo veldig godt inn, det er gode seter, og de er elektriske på begge sider. Det er memory på begge sider, faktisk. Ellers så er den, som sagt, det er ikke noe sånn veldig high-tech, men det er nok, du har det du trenger, og jeg liker spesielt den navigasjonen som ligger rett foran her, for jeg slipper å flytte blikket, så når du legger inn navigasjon, så får du også en del informasjon i displayet oppe i head-upen, og det er bra. Navigasjonen ser deg veldig bra oppløsning. Dette er jo med skog og bygninger og alt, og det samme har du inni instrumentpanelet her. Altså, du trenger jo ikke den der, for det er jo enda større skjerm rett foran deg, og du har head-up display. Så den er faktisk, ja, det er veldig flott navigasjon her. Og så har jo bilen, dette er jo en Land Rover, så den har jo alt dette her, høy, og du kan høye og senke, du kan kjøre om sånn der low, og du kan kjøre i, hva heter det, hill descent heter det vel, og masse sånn opp og ned av bakker, og kjempefint. Og så har den jo oppå her, da, så har den jo USB-C-kontakter, to stykker og to sånne strømuttak. Her har han en USB-C, og så har han en USB-vanlig og strømkontakt. Så her, det er to seter, tre seter, her kan du sitte og ha med deg alt mulig rart. Ganske stort ratt, det er jo da også elektrisk. Og ellers er det veldig, her borte har du mer sånn adaptiv cruise og sånne ting, og her kan du stille litt telefon og lyd og sånn. Og på denne her så er det jo på hva du har å velge her, det er liksom setene, her kan du stille klima, sleping av tilhenger, det er kameraer, altså du har mange sånne forskjellige ting, men du bruker jo stort sett navigasjon, telefon, radio, det er vel de tingene, og det er de som også kommer opp på skjermen her, når du starter. Og som sagt, så den har en litt sånn rar, for her er det faktisk håndtak, her kan du ta hånda, viktig å sitte og holde deg fast, når du er utenfor allfartsvei. Og så har den i døra har noen sånne skruer, og det er nok gjort litt for designets del, for at den gamle Defenderen hadde mye sånn popnagler og sånn som syns, og det er nok gjort sånn med tanke at det skal være litt sånn grovt da.
Så det jo en fin bil. Det bare at, og hvis du litt usikker på hva slags bil, hva slags modell du kjører av Land Rover, så står det Defender rett i rattet, og det står Defender med sånne svære bokstaver at du må være svaksynt eller blind for ikke å se det. Og den har soltak som kan åpnes, og sånn trekk. Så har den selvfølgelig som alt annet, alle andre, den har en SOS-knapp. Som vi da kanskje ikke skal trykke på. Det jo en veldig robust bil dette her. Den svær. Den kanskje noen ser den litt klumpete, men den stilig utvendig. Det en tøff bil. Men jeg ville jo utgangspunktet hatt den da som en personbil, men da koster den så veldig mye, mye mer. Og så det jo sånn da, at i og med at dette en varebil, det jo skrudd en del ting her, og det en skillevegg bak her. Så det noen lyder i bilen som kan virke rart, men det helt vanlig. Skilleveggen litt sånn, den her nok bygd om i Norge, og det ikke noe galt, det bra gjort. Men det kunne vært gjort et eller annet rundt det der med komfort på førersiden, så du kunne få sete litt lenger bakover. Og blant annet når du da setter opp denne, så sitter den rett opp og ned, og så går den rett i, den går rett i nettingen bak her. Så for tidligere så var det gjerne det helt nederst som var viktig med lengden, men nå det mulig at det mer rett opp, så da kanskje ikke det går, men ellers ville jeg hatt den litt skråere for å få denne seteryggen i midten også litt bedre, litt mer komfortabel da. Jeg føler meg veldig trygg når jeg sitter i den bilen her og kjører. Sitter høyt, sitter godt. Du har liksom følelsen av at det er panser foran her, og alt liksom, ja. Det trygt å kjøre, det det ingen tvil om. Konklusjonen jo at det jo en kjempefin bil. Og jeg vet ikke, det jo prisen her som ødelegger for dette her, altså. Den nok noen 100.000 for dyr til at det kan bli en storselger av det. Men for all del, det en kjempefin bil, altså.